Ja, det jo vanlig bagasje her. Det rett opp i bilen, jeg vet ikke hva som har skjedd her. Dere her har dukket opp, jeg vet ikke helt. Når det har skjedd egentlig, eller? Nei, men det har skjedd det før, ja. Det kan skje. Ja, men det var... Torbjørn var ute og sidene i 30 sekunder. Ja. Da kom det noe øl inn i bilen. Så... Det har likt seg, det. Du vasker med motoren i gang. Ja. Nå er det. Det noe triks med noen gamle biler, vet du. Hvis jeg har satt på langlysene på full spikeren, så får jeg ikke så mye døgg inn i løkten. Det er jo sånn med gamle biler som ikke har tette løkte. Da jeg Brønnøysund, klokka 10. Ok, fly i dag, sikkert? Nei. Har du ikke fly? Nei. Hvorfor ikke? Nei, vi har... Hvorfor har du ikke fly? Karavell. Karavell? Ja. Volkswagen Caravan? Ja, det sa jeg. Ikke noe fly? Nei, ikke noe fly. Fly, nei. Jeg har ikke lyst på fly. Vi tar rutefly, da. Ja, dere gjør det. Ja. Og charterfly. Ja, ok, charterfly, charterfly, ja. Ja, torsdagen, det. Er det? Ja, det er torsdagen, kanskje, ja. Ja, er det dere som, er det deres svar på Arjen Midden? Ja. Flight 666 to hell? Ja. Nei, det er ikke jeg som flyger da. Er det ikke? Nei. Du flyttet av det? Flyttet av det, for det var så klein. Var så kostbart. Ja, så kostbart var det. Det var så klein. Ja, nei, skal vi ta om vi får til å presse deg inn i bilen her da? Ja. Stressa, ja. Stressa? Man skal sikkert varme opp stemmen og det. Nei. Ikke sånn. Mi. Er det ikke? Det er en korsk, så den klarer. Var det sånn? Ja, da er jeg ferdig. Ja. Ja, men det bra. Vi får... Det var gummi for mange kroner på at jeg skjermet deg. Ja, jeg så det at det... Det nesten ikke henger opp. Hvor lang gang nå? Ja, litt for lang. 4 dager? 5? Ja, vi hadde blitt kjent fast i Kirkenes. Ja. Ja. Skal jeg fortelle om det, Torbjørn? Ja, jeg er ikke at du har vært kjent med meg. Jeg synes jeg har vært kjent med deg, Dunsø. Nei, det var Tromsø vi ikke skulle snakke om. Ikke sånn. Ja, det er artig. Det er veldig, egentlig. Det er veldig artig, altså. Det er det. Ja. Ja, men nå blir det konsert, dere skal jo til... Dere skal jo være her med dere. Ja, vi skal jo til London. Vi spiller jo... Altså, vi spiller jo først. Ja. En dag før i. Ja, visst. Så det er jo... Altså, jeg hørte noen sa det var mye styr og sånn. Ja. Ingenting. Ingenting? Nei, det er enkelt, ja. Men dere har jo ikke brukt noen av 40 år på nå dit, da? Nei. Brukt 10. Hva som er målet deres nå? Madison Square Garden. Ingen, ikke noe bedre enn det? Nei, det er ultimate. Du har en hel poppask med bilvaskutstyr, ikke noe kleda? Da må vi hive han og klene etter oss. Ja. Da hive han og klene etter dere, ja. Ja. Da har vi tatt dem to først. Ja. Nei, men bilen blir fin, han. Bilen blir fin. Ja. Men det blir jo... Vi gleder oss jo veldig ja, til Royal Albert 12 og London. Det rekner med dere, jo. Ja, det er klart det. Klart det. Vi gleder oss vanlig til meg. Det er... Og så er jeg veldig spent da, på om folk kommer på Chelsea Stadium. Ok, ja. Ja, vi skal spille der, og det... Åja, oh, det... Ja, for det... Er det noe lag det da? Har dere noe... Har dere noen ballgutter? Det vil jeg tenke på. Faen, jeg setter meg skikkelig knippe, altså. Og da må jeg ta en telefon. Ja, altså. Der, ja. Ja. Snakker vi. Torbjørn? Hallo? Hele verden står og venter på deg, og du har funnet ut at du skal ha blanke sider på dekkene. Nei, du skal ha mørk gummi. Ja. Du, Torbjørn. Jeg er parasett her. Torbjørn, her. Det er noe her. Her er noe. Du må... Kan du holde på med? Å, nei. Kan du ikke gjøre det ordentlig? Ja. Fort gjort. Fort gjort.
Efter dem fruen her var ingen første. Ja. Ah. Det greit det. Ja, veldig greit altså. Det går fint det. Det går fint. Ja, folkens, da har vi fått i ekte, ekte rockestjerne inn i bilen. Ja. Og det er meg jeg har sagt til. Nei. Du på luften, Kroksleiven. Ok, ja. God dag, god dag. Stør bil? Ja. Hvordan er det egentlig når dere på turné og sånne ting? Er det, blir dere fryktelig let av hvordan dere gjør dere? Jo. Det blir det. Men, altså, hvordan er det med humoren? Er det sånn at den utvikler en egen form for humor? Humoren er helt syk. Jeg er borte satt i fengsel og gjorde ut blant folk. Ja, sant. Ja. Da gasser vi bortover, vet du, Torbjørn? Ja. Ok, se på. Pøka på. Nå må skje. Pøka på, pøka på. Tårnetneren har sett på, ok? Han gjør det. Gjør ikke? Jeg tror det er greit. Jeg skal på ris, bilglass. Vi skal øve litt. Vi skal jo, må jo øve litt fra en video. Det er London, her ser Åge. Har jo flere dager med preprod. Preproduksjon. Vi har øvd mye også, men det skal øve litt rett, jeg. Jeg kjørte gris. Det var mye. Hæ? Hør ut på. Ja. Kjørte vi gris. Ja. Skikkelig gris. Det var ikke annet som at det var bare sånn. Det friområdet. Ja. Jeg vet håpløst at det var en gammel Golf 2. Hæ? Så mye, så grisig fort å kjøre med det, men... Jeg synes det var grisig nok. Det var normalt. Ja. Namsos min by, altså. Det er vakkert. Åh. Virkelig. Det er ikke vintervær, eller her? Nei. Det er sånn hele året, vet jeg. Jo, det er sånn hele året i Namsosøen. Det er det altså. For utenom julekvelden, for det er en meter med snø. Ja, akkurat på julekvelden. Ja. Nei, akkurat. Det går jo godt da. Det går som en klokk. Funker fint, er det? Ja. Ikke så ubehagelig egentlig å sette i barn, men det er ikke. Nei. Nei, vi har jo kjørt hardt, men nå er det ikke, Anders. Jo, vi har jo det. Bruker litt mer bensin enn hva den bakom her. Ja. Ja, jeg tror det. Det var en par liter på middag, men... Ja, det var noe sånt, men... Så må vi smalere. Vi har tatt oss igjen snart på bensinbudsjettet, da. Du, dere budsjettet våre, Storbjørn, det tror jeg vi må snakke litt om. Ja. Ja. Det er jo ikke eksisterende. Ja. Og det føler jeg på sett og vis. Det er jo helt rett på om det. Ja. Ja. Ja, nei, vi må gjøre det. Skal ikke ha budsjett. Nei, hvorfor skal det? Plages med. Ja, nei, det er nok. Det blir bare plag. Ja, det er bare plag. Det er bare å stikke inn kortet og ta skoene. Jo. Så får vi se om noen ganger kommer penger, noen ganger kommer ikke penger. Når dere ut på tur, er det noen som har økonomiansvaret? Eller er det... Ja, det er jo det. Erik Engan, trommeslageren, han liker å lette meg. Tror jeg er sjefen. Men han har full kontroll selv. Så det må han ha, hvis det blir dårlig. Han blir fysisk dårlig hvis ikke han har kontroll. Ja, det er som en Torbjørn, det. Han... Jeg gir jo han inntrykk av at han er sjefen. I forholdet? Men så... Men forskjellen er at jeg har ikke kontroll. Nei, ikke sant. Det er jo forskjell. Ja. Ja, når jeg bestiller hotell, så blir det to rom. Når han bestiller hotell, så blir det ett rom helst med i seng. Ja, da ville jeg ha tatt tegnene og så bestilt selv. Ja.
Da synes jeg om vi har betalt før da. Under venstre. Så skal inn her, ja. Og så på baksida. Svinger jeg opp på neste. Er det her det, eller? På ja. Baksida. Så inn her da. Her skjønner jeg. Her har vi elda mye, altså. Elda mye dekk. Ja. Her vet du. Her er det konsert da. Du vil ha bilen den, da. Nei, jeg satt den framom. Med fronten mot. Ja, jeg må jo vise spennende når de skal spille. Ja, det skal du. Ja. Sett den med fronten sånn mot... jeg står og ser opp bilen mens jeg søng. Ja. Ja. Se her, står nede i gangen og peker. Ja. Jeg er på peking. Her sa han nå. Nå er det byen. Den må ha kontroll. Og klar for å spille. Vi skal inn med bilen. Vi kjører på stativ her da. Kjem de inn. Bare kjører over ledningene da. Ja, bare kjører. Kjøper nye ledninger. Vi har ikke noe budsjett, vet du. Nei. Supert. Yes. Skal vi spille litt, vi da? Da kan vi jo ikke ta øvinga. Ja. Det er greit, ja. Det er greit. Vi er egentlig ferdig øvd, vet du, men... ja, vi må ta litt. Jeg har litt sånn annerledes øvelser her nå, jeg må si at jeg har ikke stått i en... Det har du jo, ja. Har jeg? Jo, i en sånn risbilgrasshall, ja. Ja, der har jeg gjort. Hvorfor det? Nei, grunnen er ikke så nøye, men vi fikk til å slå oss inn i bakgrunnen på karavanen. Og det var selvfølgelig klokka 1:30 på lørdagskvelden. Dere var der på kyrksenderøret, var det? Det var sånn, jeg tror det var det. Så vi måtte inn til Trondheim. På søndag, så fikk vi skremt opp en lærling. Så kom vi åpna, og skiftet ruta. Det var jo, vi må se, det er service. Hva er det du gjør? Hæ? Ja, vi spalte under. Så det var jo, det er ankommen her, ja. Men du, Erik, skal vi prøve å spalte helt litt mye? Og da kommer jeg inn. Vi er rimelig divaska. Og vi nå. Skal vi prøve? Flott at du bruker en kjent der i fremden. Ja. Ja, men jeg husker det behøver. Vi prøver. Helt, helt nytt som nesten Ola ikke har hørt før. Så husk meg, det er behøver. Ja. Jeg tar det sakte, for jeg vet du liker det. Bruke tida som er tildelt meg til det. Men du må gå. Thank you.